For bare 5 år siden kjøpte og renoverte Hansel Maskin dette bygget i Stokmarknes sentrum for å ha som hovedkontor. Men det er allerede blitt for lite. Selskapet har nesten dobbelt så mange ansatte som i 2015, og nå har man funnet seg en ny eiendom og skal sette opp ny bygg. Hvor står vi nå? Nå står vi på Spretting, og bak oss så ser vi nå den tomta som Hansel Maskin kjøpt og skal flytte virksomheten sin til. Hvor stort areal har dere kjøpt? Vi har kjøpt 13 mål, 13,8. Hva skal dere ha her? Utstyr, maskiner, kontorer, samlest. Hvorfor må dere flytte ut av Rikardvids gate? Det er ikke enda. Det er midt i en skolegård, det er midt i en barnehage, og det var vi klar over for 6 år siden når vi kjøpte det, men vi hadde et perspektiv på 10 år. Og det nådde vi på 5 år, så vi har vokst ut av det og må ut. Det er stor satsing. Det er nødvendig.